Det her min sønn sin Subaru Legacy 2005-modell. Han skal på EU-kontroll med den, og der en støtdemper som leker. Så det må man få bytte. Men for å bytte støtdempere så må man jo ha med 2 muttere i toppen av støtdempertårnet. Og for å komme til der så bør man jo helst gå inn via bakluka. Men det et problem. Jeg får ikke opp bakluka. Så den låst. Alle de andre dørene åpne. Altså ulåst. Hvis vi da prøver med nøkkelen, og trykker da på den knappen der, så hører vi det at den låser liksom opp. Sentrallåsen fungerer, men fremdeles låst. Vi prøver å åpne mens vi trykker på det. Skjer ingenting. Så min første mistanke var ledningen her, imellom chassis og bakluka. Det jo et kjent problem at ledningen som går gjennom den gummisaken her, at ledningen brytes av. Men da skulle ikke den her sentrallåsmotoren bak her fungere. For hvis jeg trykker her, så hører jeg at den går. Så jeg la ned baksetene, kravlet bak i bilen, tok vekk den luka som liksom for der som låsekassen Kunne ikke se noe umiddelbart. Men så jeg noe som gjorde at jeg tenkte, oh shit, hva gjør vi nå? Skal vi se her. Her ser vi den her luka her. Det den her. Og når døra låst, så står den hendene der opp, sånn rett ut. For å låse opp døra, så skal man bare ta den ned, gå ut, og åpne dørlåsen. Vi prøver det. Nei. Så vi ser at det hjelper ikke hva vi gjør med den her. Den har liksom ikke noe funksjon lenger. Så jeg begynte å kikke litt nærmere inn her. Og da ser jeg det at det en plastbit som løs. Og vi ser hendene der. Den hvite hendene. Men bakom den og litt nedfor den så ser vi noe annet der. Det noe hvitt som ligger der. Og den det bevegelse i. Skal vi se. Om jeg klarer å få det her til. Med å filme samtidig. Ja, vi ser her. Ser den løs. Den flytter på seg. Så det som skjedd, at det noe som knekt inni der. Og det som jo det at låskassen, eller låskassen holdes jo fast med 2 bolter. Og de står på yttersiden av bakluka, men i nedkant. Og det har vi ikke tilgang til. Så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det her. Så hva kan ha skjedd her? Jeg har en liten teori. I fjor sommer så ble det her ødelagt. Og i høst, i november, begynte han å oppleve problemer med bakluka, at den ikke ville åpne. Min teori at det har regnet og kommet vann ned her, eller snø som har smeltet, som har kommet ned gjennom her, og så har det da frosset inni der som låskassen og så har det sprekt sund, rett og slett. Det min teori, men om det stemmer, det vet jeg ikke. Men hvordan skal man få opp denne luka her, når man ikke får brukt nødfunksjon? Vel, kanskje vi må prøve å få av det dekslet på innsiden av luka. Jeg tror vi prøver der.
Fikk den rett i øyet. Ok. Der har vi den. Og jeg tror det at hvis man setter strøm på her, på den kontakten der, så skal man kunne låse opp og låse den. Men jeg er usikker. Men det skal jo også komme en kabel ned her. Og den ser vi der. Kanskje hvis jeg har fått kabelen løs. Jeg vet da faen. Nå skal jeg gjøre et lite forsøk. Skal jeg prøve å gå ut, og så prøve å åpne. Så ser vi om det er noe som beveger seg her. Nå tar jeg og tar i håndtaket her. Ingenting skjer på utsiden i hvert fall. Se her. Om man klarer å se noe på baksiden her. Jeg ser den i plastbiten som ligger der. Klarer ikke å se noen ting inni der. Her er den plastbiten som var dotten løs. Knekt der. Kabelen til dørhåndtaket ute er dottet av. Og jeg flyttet på en liten hendel baki der. Hjalp ikke. Jeg skrev ut en side fra servicemanualen. Og vi ser på det bildet her som viser da det her låsekassen fra siden av. Så har vi nummer 2 der. Det er jo da Rear Gate Lock Actuator Connector. Jeg lurer på at jeg må sette strøm på den. Og da setter jeg da på den kontakten, altså den kontakten som står fast på låsekassen, kabler vi pluss på nummer 1 og jord på nummer 2. Da skal han låse opp. Men jeg tror det har kun med sentrallåsdelen å gjøre. Vi har jo også nummer 3 der på bildet der vi ser låsekassen fra siden av. Det er jo da Rear Gate Latch Switch Connector. Rear Gate Latch Switch. Det står ingenting om hvordan man får den til å fungere. Så jeg er usikker. Vi ser jo på det bildet der låskassen fra baksiden. Der ser vi jo hvor kabelen skal gå inn. Der ser vi jo også den delen som vi fant baki der. Så jeg vet ikke hva. Jeg skal prøve litt off kamera, og så se om jeg får til noe her. Da har jeg gjort en liten oppdagelse. Når jeg trykker på låse opp-knappen, så hører vi at den sentrallåsen fungerer. Når jeg prøver å låse den, ja, da funker det faen meg da også. Intermittent. Har du sett? What? Og legger noe imellom der. Sånn. Få det her litt på plass. Sånn. Hvor i verden? Merkelig. I stedet jeg prøvde å
å låse den, så fungerte det ikke. Da var det ikke noe lyd ut av den her sentrallåsen. Og nå så prøvde jeg å låse den. Vi hører om det fungerer nå. Nei, nå fungerer det ikke. Så der er en sånn, jeg tror det kan være kabelgjennomføring her. Nei. Men det går å låse det opp. Ser nå, du trykker der, låser opp. Så prøv å låse. Da skjer det ingenting. Merkelig. Jeg skal få ta det ut den her, og så ser vi på den. Vi ser her at den har blitt brøtten av der. Og det er den delen her. Og den skal vel være sånn. Eller andre veien. Litt usikker der. Men den er i hvert fall brøtten av. Så det må ny låsekasse til. Nå har jo jeg en delebil stående. Så jeg kan jo bare hente låskassen fra den. Men jeg husker ikke helt om den er 100% i orden. I tillegg så tar jeg bort låskassen herfra, så får ikke jeg lukka igjen bakluka på den bilen. Jeg vil helst holde den lukka, slik at man ikke får noe fukt inn i bilen, som ødelegger interiør og sånt. Så tar jeg låskassen herfra, noe jeg blir å gjøre, så må nok guttungen skaffe meg en låskasse som jeg kan sette i her. Og den får du ikke tak i på høggeriene. Ingen som har det inne. Da har jeg fått ut låsekassen på den gammelbilen min. Når jeg tok den ut, så datt den ned på marka og knekte her. Men den her er jo kun den der sikkerhetsbryteren. Så vi rekker den jo fremdeles her. Og sånn ser det ut da med den armen intakt. Jeg fant et par åpne sår på ledningen, så de må jeg teipe. Jeg har prøvd å røske litt i dem, men de gikk ikke av. Så jeg håper jeg klarer å berge dem. Ja, da skal vi se om det fungerer det her. Det går ikke an å låse når døra er åpen. Men enn om vi tester å låse når døra er igjen. Nå er bilen åpen. Lukker jeg igjen. Får jeg åpne med, ja. Nok en Subaru-ting. Enn hvis vi prøver å låse nå. Låse opp. Låse. Låse opp. Ha! Fikst. Da er jeg tilbake fra EU-kontroll. Og støtdemperne, de var helt fine. Men to toerfeiler. Det ene går på høyretrykksida på tannstanga. Der er en lekkasje. Det kan jeg fikse med å bytte noen o-ringer. Men tannstanga må jo ned. Og de rørene som de o-ringene, eller som tilhører det her, de har en lei tendens til å sette veldig fast. Altså, det er vanskelig å få dem løs. Så vi får se om jeg gir meg ut på det. I verste fall så ødelegger jeg noe. Eller så kan jeg ta ned tannstanga fra den gamle bilen min. Den er tørr, så vidt jeg vet. Det er ikke noe ytre lekkasjer som jeg har sett. Så det er mulig jeg gjør det heller. Vi får se. Men i hvert fall, vi fikk ordnet det som skulle ordnes i denne videoen. Og det er jo bra. Og hvis du liksom meg lærte noe av det her, så håper jeg at du abonnerer på kanalen. Og ring gjerne din bjella, så får du et varsel når jeg laster opp neste video. Trykk gjerne liker, og legg gjerne igjen en kommentar. Takk for at du så på.